jeg heter Jeanette og kommer fra Oslo. Jeg begynte med kollagen for et par år siden når jeg skulle gå ned i vekt, litt kraftig ned i vekt. Jeg ville beholde elastiteten i huden min, og derfor så tok jeg kollagen. Men så har jeg fortsatt med å bruke det, fordi jeg ser at det gir veldig god effekt, både på negler og på hår og på huden sånn generelt. Jeg bruker den ofte i kaffe eller i smoothie, slik som her. Og da har jeg bare litt bringebær, litt spinat, eplejus, og så godsakene da. Her. Det jeg liker godt med en kollagen, det er at den er laget på storfe. Fiskekollagen er liksom ikke noe jeg har lyst til å bruke. Sånn. Og så er det bare å blende. Bruker den også i havregrynsgrøt til hele familien, og de elsker den. Den er helt uten smak. Hvis du ikke har prøvd det, så vil jeg prøve det. Det kan jeg befalle.